Volvo lastebiler møter du overalt på de norske veiene. Og hva slags last de har kan mange ganger være umulig å gjette. Bortsett fra når du møter en Volvo tømmebil. Sjåførene av disse går for å være blant de dyktigste og barskeste i hele bransjen vår. Rett og slett fordi de frakter diger, lang og tung transport der hvor ingen skulle tro at noen kunne kjøre langt inn i skauen. En av disse barske du kan møte på om du ferdes mellom Gjøvik og Valdres er en blid kar på 21 år. Hei, jeg heter Mats, 21 år, kommer fra Gjøvik. Kjører tømmer på Gjøvik, Dokka og Vellers-området. Hjelper, bidrar litt stort sett der det trengs, da, alle sammen, og trives godt med det. Mats er 21 år og allerede kjørt lastebil i 2,5 år. Snakker om rakettstart på karrieren. Din Volvo tømmerbil blir utsatt for ekstreme påkjenninger, Mats. Hva er det viktigste med Volvo-verste for deg? Nei, det er jo at vi får god hjelp så fort det skjer noe. Vi har liksom ikke råd til å la bilen stå hele tiden, så det er jo viktig at vi har et godt serviceapparat som stiller opp hele døgnet. I hvert fall når bilen går sånn hele døgnet, så er det greit at vi får hjelp hvis det skjer noe. Hvordan vil du beskrive forholdet mellom deg som sjåfør og mekanikerne hos Volvo Trucks? Det er egentlig veldig bra her på Gjøvik i hvert fall. Veldig fornøyd med dem og prater godt med alle mekanikere og slik. Så. Når du som sjåfør trenger verste, er det sånn at du ofte selv vet hva som er galt? Ja, stort sett vet du litt hva som skjer. Prøver å formidle hva som har skjedd og prøver ikke å blande meg så mye borti det. La dem gjøre jobben sin og jeg jobben min. Så. Du trekker deg tilbake og gir arbeidsrom for folka på verste. Men hva er det som er viktig for deg da? Ja, ting flyter ganske lett og at vi kommer gjennom det vi skal. Kjem oss videre og får gjort jobben vår. Så. Du har kjørt lastebil siden du kunne, Mats, som 18-åring. Du virker temmelig målbevisst. Det var vel ikke tilfeldig at du havna i denne bransjen? Jeg har nok vært vokst opp med det hele livet og vært med, så jeg var bitteliten og kjørt. Jeg har vært vokst opp med berging og vært med mye på det opp igjennom. Så var jeg med litt utplassert på tømmer fra videregående. Og fart bit av basilen der, så jeg ble med og fikk en læreplass hos Finstuen. Bilberging og tømmebil. Snakker om å legge lista høyt fra start. Har du funnet din plass, eller har du andre tanker for fremtiden, Mats? Nei, jeg blir nok fortsettende litt av stund til, så får vi se. Men kanskje da det blir moro og eid noe selv en gang, så vi får se. Per nå så finner jeg nok noe annet som jeg liker bedre, så inntil videre så fortsetter slik, og så får vi se. Ja, så lenge bilen går og folk har på service gjør jobben skikkelig, så ruller du videre. Da er jeg på veien, så da er det lettere å få gjort litt. Når du kjører tømmer, så kan store ting skje. Har du hatt noen opplevelser hvor du har måttet tilkalle hjelp fra Volvo serviceavdelingen enda? Ja, jeg hadde noe her for en snø måned siden, cirka. Som jeg hadde vært lastet, og så var jeg på tur ned til en bakke der, og så bare smalte, og da lå bil helt ned på foran. Så da hadde røket luftputte foran. Så da var det bare å trekke på knappen, og da gikk det en god time. Så var det verste der, og da var det bare å og bytte puta, og da var det bare å kjøre alt. Luftpute som røyk. De fleste av oss tenker airbag når vi hører ordet luftpute, men det handler om noe helt annet. Spør en lastebilmekaniker, så får du riktig svar. Har du hatt andre UL hvor du har trengt akutt hjelp, Mats? Ja, jeg hadde den forrige bilen jeg hadde. Den hadde jeg problem med at jeg vifter hjem som var på tur til Ryke. Og da sto jeg i Valdres og skulle til Hønefoss. Og da kjørte jeg inn der, og det var vel fredagskveld, tror jeg. Og jeg skulle være litt ivrig, for jeg skulle oppe og hadde noe jeg skulle rekke, så da pratet han på Hønefoss med verste på Gjøvik, og da fant vi ut at jeg kunne kjøre til Gjøvik, og da stilte han opp på helg og skiftet den. Så jeg var klar til mandagsmorgen. For en utrolig bra gjeng som finnes på Volvo Trucks-verkstedene. Her jobber mekanikere og serviceteknikere som vet å ta ansvar og ordne opp når kundene deres møter hindringer på veien. Verkstedene samarbeider med hverandre og legger til rette for at enhver Volvo lastebil skal kunne holde seg i bevegelse konstant. I grunnen minner det litt om det samarbeidet vi har mellom sykehusene våre og hvor pasienten er det viktigste mennesket i verden. Kanskje du kunne tenke deg en plass i dette Volvo-teamet som sørger for å holde tømmebilsjåfør Mats og alle andre Volvo-sjåfører i bevegelse. Jeg kan forsikre deg om at Volvo Trucks kunne tenke seg å bli bedre kjent med deg. Kanskje er hos Volvo Trucks akkurat du hører hjemme.